bordes på. Din velkommen til Tromsø Lappland. Mitt navn Per Stian Sara, og vokst opp med reindyr og tilbyr til gjestene reindyropplevelse og samisk kultur. Vi tilbyr reinsledekjøring, mating av reindyr og samisk kultur, læring litt mer om samisk kultur. Jeg tror alltid jeg har spunnet det. Jeg har jo vokst opp i Kautokeino da, Kautokeino kommune da, og vokst opp innenfor reindriftsfamilie. Og det er jo den lærdommen jeg tar videre for å lære andre folk da. Reindyr, i hvert fall for oss reindriftssamer, så er det jo på en måte kjæledyret våres. Det fineste dyret er vel flokkdyr. Så det er jo sånn, de holdes jo samlet. Og den er veldig hardbarska dyr egentlig, som går gjennom det her. Og på våren igjen skal føde kalven. Man ser hvor interessert de i samisk kultur og reindrift og reinsdyr. Det er jo noe som veldig artig, og de har lært en del når de har vært og besøkt oss. Så det er jo det som gir knisten.